Affæren med Cindy Crawford, undertøyreklame og så videre viser i hvert fall en ting at det norske undertøymarkedet presset. Det konkurranse, hard konkurranse, krig på kniven. Og en av dem som også har kastet seg ut på denne dansen Hallo? Hallo, nå sitter jeg her og komponerer et temmelig så kraftig og gjennomtrengende slagord for mine produkter. Jeg vet ikke, skal vi ta en prøve her? Ja. Altså, når gav de deres hjertens kjær noe, en solide nedentil? Til forneden. Til forneden, ja. Takk skal jeg ha. Og Raffert Gassen. Ja. De også nå også inne på denne dansen her. Ja, jeg forstår at jeg... Med hva? Jeg var altså så heldig å få lagt kloa på et større parti bulgarske koketruser. Som jeg nå har tenkt å da legge fram for det norske trusekjøpendes publikum. Jaha. Mennlig eller kvinnelig? Ja, det er unisex-markedet som jeg forsøker å slå en bræsj inn i der. Jeg vet ikke om de er interessert i å ta, se en prøve. Jo. Her er det trusa, og som de ser så er det her fremragende kvalitet. Det er mange som refererer til denne her som en narspill-truse. Fordi? Den er jo nå så inn i granskeren pikant da. Du vet, den har vidde her. Masse godt stoff, slik at det ikke går varmgang, liksom vi skriver på noen danser lambada, twist og rumba, alle disse dansene. Og så en plissé med noen glidemidler her, slik at den ikke hefter seg inn i der den kan hefte seg. Ja. Dessuten så er det dobbelt bruksområde her. Du kan kanskje se at jeg har disse hempene. De skal føres opp under armhulen slik at de kan se at trusa nå ikke er truse mer. Med et veltilpasset brokkbind for alle de som sokner til den produktgruppa der. De kniper litt ned i det der, men det skal de bare gjøre. Jaha. Det er ikke farlig, det trenger ikke gå til lege for det. Hvordan skal kampanjen legges opp? Der har jeg bestilt opp plakater. 19 x 44 meter store. De skal altså stå ute ved alle sentrale veikryss over hele Norge. Svære greier. Jaha, og motivet? Motivet er Jan Otto Johansen. I denne Raffert-trusa, som har varmerket, i jungelmiljø. Og han poserte hjemme hos Kjersti Graver privat visning forleden. Og da sa Kjersti Graver etterpå at hvis denne kampanjen skal bli stanset, så er det ikke fordi den er erotisk opprisen i hvert fall. Nei. Men hvis dette her nå skal være et unisex-produkt, altså ja, for begge kjønn, så må det da kanskje være mulighet også for å fylle på med noe del for kvinner. For damene så fyller jeg på med denne herlige bustholden her, som er fra Forsvarets overskuddslager, Lottekompani Lisleby, som jeg fikk, og den selger jeg da til damer som føler behov for slike ting, sammen med trusa i et sett. Ja. Raffert-settet. Hvordan? Ja, den er jo en kraftig modell. Den har også dobbelt bruksområde, nemlig. For sent på kvelden, når man føler behov for litt lettelser i antrekk, og legemsdelene må hvile, så kan denne brukes som parabolantenne på sin kveldstid. Så tar ikke, kan du si, inn Halvard Flatland i venstre puppen, og Dan Børge Akerø i høyre puppen, og da skulle du fått med det meste. Jaha. Jeg vet ikke om det er mulig å få sett det hele i en slags samstemt harmoni. Demonstrert i samstemt harmoni? Ja. Musikk, takk! Thank you.